Hei hei alle sammen, og hjertelig, hjertelig velkommen til nok en episode av Satisfactory. Jeg bare digger det spillet her. Det er så tidsfordriv og kreativt, og det er faktisk moro. For dere som ikke helt kjenner meg, kanskje dere synes de hørtes litt sarkastisk ut eller noe sånt noe, men nei. Jeg mener det. Jeg digger det spillet her. Det er dritfett. Og i dag, mine damer og herrer, skal vi utvide... jeg prøver å snakke til dere mens jeg prøver å gjøre noe her, så beklager at det blir litt sånn surrete, men jo, i dagens episode skal vi se, da skal vi se da. I dagens episode skal vi ta for oss og utvide produksjonen av canister, eller de kannene. Fordi det hoper seg bare opp hele tiden. Nå ser det ut som vi mister den styrmannen der, hvis ikke vi gjør en sånn juksesløyfe. Vil vi godkjenne det da? Eller sånn, kanskje, og sånn. Men da må den ha en i der også, eller så vil den jo ikke hive ut der. Sånn! Da er jo den egentlig bare til pynt, så det gidder jeg ikke. Center skal ha overflow. Kun overflow skal fylle på... Nei, vent da. Kom igjen. Sånn, ja. Der har vi en. Og en i der. Yes. Da for den, da for den, da for dem. Herlig. Da skal jeg bare komme meg opp i andre etasje. Det er litt kronglete. Der er vi i andre etasje. Nå har det seg sånn at vi har fire... vi har fire plasser. Og det, dere som har sett på en god del episoder vet jo at har jeg fire plasser så blir det dobbel linje. Og det er ikke noe unntak her oppe. Hvorfor skulle det det? Nei, vent da. Det blir ikke noe fint. Selv om jeg ikke er her oppe eller borte noen ting nesten, så må jeg fortsatt ha det fint. Skal vi se, koble på, ja da, er litt lettere å koble på når du har gulv. Sånn, vet du. Da skal du inn der, du. Det var litt stygg. Der tror jeg, ja, den godkjenner jeg. Selv om det bygges mye og det puttes inn i esker og hus og, eller esker sier jeg, men hytter og hus og sånne ting, så må det jo fortsatt være fint. Æsj, der blir det bare 2, 3, 4, 5, 6, det blir 12. Hvis jeg klarer å sette ut 6 stykken her også, da. Hvorfor går ikke det? Hæ? Clearance. Driver de og flyter? Hæ? Det der problemet har jeg hatt et par ganger. Da, soup.
Jeg vet ikke hva som egentlig skjer når det problemet kommer. Ah, den der sto litt i lufta. Vent da. Der, tror jeg. Nei, nå skjer det igjen. Hæ? Vil den der? Han vil der, altså. Men det er jo ikke noe som stikker igjennom eller noen ting. Det er rett over de der, så det skal ikke være noe problem da. Hva skal vi gjøre da? Vi må jo kunne bygge her. Blir det bare én produksjon? Det jeg hadde tenkt til var å sette den her, sånn dere kjenner så godt. En, to. En, to. Sånn. Samme her, der, og så møtes det i midten og går ned der borte. Det var planen min. Men er det den der som ødelegger hele systemet? Og da, vi prøver på nytt. Eller, vent. Hvis det er samme gulv, så kanskje det har noe å si. Jeg aner ikke, men får jo ikke håpe det. Men her kan vi begynne tidligere også, da. Der. Nei, det er utenfor. Æsj. Egentlig så kunne vi jo begynt tidligere på alt der. Der. Ok, da ser vi. 2, 3, 4, 5. Jeg aner ikke hvorfor det ikke går. Nei, det var vel utenfor veggen, var det ikke? Jo. Men hvorfor går ikke det da? Det er også, det er ikke utenfor det. Nei, men plasser da. Nei, det er ikke utenfor. Det er så innenfor at det går an. Men i alle dager. Jeg skjønner jo litt den der. Men skal vi prøve på å bygge hele dritten en etasje opp da? Nei, nå saves det. Vent, jeg må bare prøve å sette dette en etasje opp, ja. Det ser ut som den er for langt inn i bygget på en måte. Jeg får ikke male de to der heller, og det var veldig vanskelig å plassere ut dem der også. Skal vi se. Nei, kom igjen da. Der. Der. Skal vi se her. Det er jo ikke så alt for langt bygg heller. Her ser det ut som vi er klarert fra den maskinen. Får vi bare ta god klarering. Hvor er skjøten her nå? Det er der. Vi tar to, tre inn, er ikke det vi pleier? En sekser. To. Jo. Der, en, to, tre.
Var ikke det vi gjorde her også? Ja, det ser sånn cirka likt ut. Så da er det bare å prøve å sette dem ut. Men det er veldig rart. Det har jeg aldri vært borti. 5, 6, 7, 7. Da fikk vi 7. Da blir det faktisk... Nei! Nå, åja, se her! Ser dere det? At den blir rød der nede? Den sier ifra at den er for nærme der. Ok, men da må vi bare flytte den da. Hva er det for noe? Er det noe... Det er noe strømgreier og noe dritt, ja. Det er ikke ofte jeg setter ut den der. Skal vi si... Kan den stå der da, og holde kjeft og la meg være i fred? Nå hørtes jeg litt irritert ut, men det er jeg egentlig ikke. Bare litt, er litt plagsomt når det ikke funker, og du har ikke planlagt å stå her i hele dag, for å si det sånn, med det bygget her. Der, vet du. Har vi plass til en til da? Nei, det har vi ikke. Da hadde vi egentlig aldri trengt å bygge opp enda en etasje. Men siden vi har gjort det, så gidder jeg ikke å rive det på nytt, og nei. Det blir for mye styr. Skal vi se, der, nei, så høyre klikker vi da. Der. Og så er det bare å koble bort. Og i smarthopperen, smartsplitterne, sånn det heter, kommer jeg ikke til å skrive stil inngått her da. Og brått så finner jeg ut av det, vi bytter til plastikk, og så får jeg den jobben med å bytte over på alle smartsplitterne. Og det er ikke moro. Men har vi ikke plass til en nier her, i stedet for en åtter? Nei, i stedet for en... 80, sier jeg, men det er ikke det vi bruker. Der. I stedet står litt sånn tett inni der. Er vi... Slipper vi det der... Ikke det at det koster for mye eller noe sånt egentlig, men... Bare slippe det å måtte ta opp, over, ned... Alt det der ekstra møle. Så sparer det meg plass. Og tid. Ikke minst. Det er bare litt sånn problematisk å sette dem ut. Men... så lenge man holder tunga rett i munnen når du... holder på, så er det greit. Den har vi ikke plass... Nei, vi har ikke råd til den. Den... Ja, da har vi heller ikke råd... Jo, de koster bare sånn, det. Men vi skal jo ha dem uansett inn i midten. Så, nei. Æsj, da må jeg stikke hele veien tilbake. For å hente plater. Ja, den er koblet, den er koblet. Greit. En liten ting jeg kan gjøre i hvert fall, det er... Ja, vent da. Det funker jo det jo. Hadde ikke trengt å ha den imellom, men... Det er jo en etasjeskiller. Men, ja. Copy. Ja, men da løper jeg, eller stikker jeg bort og henter ressurser og sånn. Så er jeg straks tilbake.
Sånn, da er bygget malt. Alle maskiner koblet til, og det er snesen. Jeg ser nå at det er feil fart her. Men det får... Det får nå bare være det vel. Skal vi se det her. Kommer jo ikke til å funke det. Ja. Går det? Nei, det gjør det ikke. Den må flyttes. Til... Ja, til ditt. Nei, vet du. Den må flyttes til ditt, ja. Men det der gidder jeg ikke. Sånn. Da pepprer vi dem inn der. Har vi plass til... Nei da, det har vi jo ikke. Da må vi flytte på den dritten her. Der. Den kan flytte seg dit. Nei da, det kan vi jo ikke. Da må den være lengre unna. Anbefalt. Først antatt sånn. Nei, det blir bare tull her nå. Skal vi se her. Den gir ut. Den gir... Den tar inn, ja. Jeg må ha to. Vent da. Jeg tror jeg har en plan nå. Den... Så tar vi den inn på den. Så tar vi en nier der. Sånn. Og den kapper vi vekk. Det ble litt komplisert der, men samme det vel. Når det funker, så funker det. Æsj, glemte jeg å lage sånn vepsebolen der inne. Skal vi si, den kommer ned der, og hiver den inn der. Ok, så det funker allikevel det her da. Nå må jeg begynne å produsere her, eller i hvert fall levere. Sånn. Nå leverer vi bare fra ene siden. Enn så lenge. Jeg gidder ikke å lage noe stige når jeg har stige her. Superfin stige. Oi, det var et hull i veggen. Oi, oi, oi. Skal vi se, da var det midt på den. Var det ikke sånn sirkus det vi tok? Liker å ha det sånn sirkuslikt, vet du. Sånn, da klemmer vi igjen veggen igjen, maler den dritten blå, og stuper inn her. Da kom igjen, klatre. Sånn, og da setter vi på en transportbånd der, og sånn. Da har vi mer enn nok. Men det vil bare legge og rape og ordne. Fordi jeg er en idiot. Ja da.
Er vel ikke det. Fuck OBD, si. Jeg vet om... Jeg vet hvorfor. Det fordi den der inni der en... Ja, ja. Men da fordi imellom her går saktere, da. Eller hva... Hva skal jeg ellers kjøre? Det må være noe som går saktere. Eller så... Buller det seg for mye her, altså. Sånn, da går den sakte. Da kan vi tette igjen på godt her. Da trenger vi ikke å gå inn der noe mer. Jeg kan ikke stige her. Jo da. Skal vi se. Nei. Der. Og så er det den. Skal gå saktere. Den skal gå saktere. Og den skal gå saktere. Den skal den også gå saktere. Og da blir ikke det riktig, da. Nei, fordi 1 og 1, da må det være toppfart. Eller toppfart må det jo ikke være, men det må være MK3 i hvert fall. Må det ikke det, da? For nå kommer det som bare den her. Og da får de levert ut dem også. Og da er jo brettet så å si fint. MK2 da. 2, 2, 2. Nei, nå saver vi, vet du. Ja, men det er egentlig veldig bra at vi gjør også. Det bare bakker så veldig når vi gjør det. Og den var MK5, nei. 3, vi kan da MK4, har vi ikke mulighet til. Den her er MK2. MK3 da. 3, og da blir det en 5-er, fordi vi ikke har råd til en 4-er. Nei, da må vi jo opp allikevel, da jo. Ok. Sånn, da er det MK3. Vers igjennom hele. Og så er det MK3 løftere. Jeg får jo ikke nok suppa likevel. Eller der kommer det, jo. Det var litt delay på den, altså. Steel ingot. Det er veldig bra at vi får brukt. Da får de fleste av maskinene mine jabba på. Det er viktig å få jabba litt. Skal vi ha det blått her nede, da. Blå bruker jeg litt sånn... Men litt sånn ofte, egentlig, for det er sånn... Jeg synes blå er en veldig fin farve. Du kan være blå du også. Men hvorfor skal det svære lyset der bare sjåke ned med masse... Der fikk jeg to sånne, men de trenger jeg ikke. De får jeg ikke brukt noe, jeg har sett. Der kommer det full produksjon. Herlig. Ja, men da... Det her brenner så det synger når den er borte, ja. Full kontroll på
drivstoffbrenneren. Jeg vet ikke om jeg viste dere det at jeg nå hiver eller brenner alle flasker som er til overs. Absolutt alle som har vært gjennom systemet to ganger, for først får flaskene gå opp der, så blir det enten brukt til Soul, eller hva heter det? Den der hvite flaskene, vet du. Ja, jeg kan vise dere. Men enten så blir det, eller først så blir det brukt til vann, og så blir det omgjort til empty canister igjen. Og så går det 50% av det blir vann igjen, for å så brukes en gang til og tømmes, og så kommer det tilbake her, og så brenner jeg flaska. To, ja. Og den andre, den blir den der den hvite flaska, og så blir den vann etterpå. Over dem skyller den godt da. Ja, da blir det vann etterpå. Skal vi se, jeg kan vise dere. Her står det jo bare en rekke med vann og raper. Men sånn når du ser, nei, det er silika det. Æsj. Ja da. Der, der kommer kannene, nyprodusert, ned der. Jeg skal vise dere bare et lite sekunder. Jeg må ha vekk den der. 32 flasker med vatten. Se her, der kommer de nye flaskene ned, inn gjennom fjellet. Gjennom fjellet, og så går det veien, hele veien ned i midten her. Dere kan se, nei, der kommer den faktisk opp igjen. Men ja, den går ned der, blir omgjort til, eller ned der, og så blir de sendt ut der på hele ekspedisjonen der, og så blir det omlaget til vannflasker. Så kommer de opp her og brukes i produksjonen her. Men når det er for mye vannflasker her, og for mye, ja, det som egentlig var meningen da, var at når det er for mye vannflasker her, så skal de sendes ned igjen. Passa nå, Togus. Da skal de sendes ned igjen for å bli brukt på nytt. Er det noe jeg skal, ettersom jeg ikke bare dro? Nei, vi kan egentlig bare dra mens jeg forklarer. Så går vannet ned igjen, ja. Men det er lettere med vis og fortell, så det kan jeg gjøre. Sånn, da er det lettere å vise. Fordi de helt nye ferske flaskene, de kommer jo oppi derfra, og de går ned her. Så går det bort der, og så blir det produsert til vann. Men når vanngreia her er full, og i stedet for at dere skal stå og presse, så har jeg koblet sånn at det deler seg her. Det er litt vanskelig å se nå, men skal vi se. Der går beltet i hvert fall. Da går det oppi der. Ja, dere var jo faktisk med å se meg lage det systemet her. Men da går det ned her. Og det kommer også ned her etter de maskinene her har produsert vann og sånn. Så går det opp her, ut her og ned her. Det var her jeg fant ut det systemet med å sette tre opp på hverandre. For jeg måtte ha en splitter. Det der er en splitter. Og en mangler. Men det passer ikke å ha rett opp av hverandre, for den er det går ikke an å gjøre den kortere enn det da. Den kan ikke
sånn at den passer der. Men ja, da satte jeg bare en splitter. Ja, en splitter som ikke blir brukt til en dritt. Men den kan jo brukes til andre ting senere eventuelt. Hvis jeg finner ut at jeg vil ha en splitter oppå der igjen, eller mangler, så kan jeg ta mangleren inn der, og så kan jeg bruke den splitteren til noe annet, for det er plass til en til oppå her. Så jeg må bare hoppe litt, for det blir litt høyt og sånn. Men og så går det an å bygge opp, ikke sant? Det går an å bygge opp plater, og så står du og så setter du den. Så det er alltid muligheter for å sette ut en til. Ja, men nok om det egentlig. Og da går det de kannene som dere ser da. De går her. Så går det på et pent samlebånd her. Det går bortover her. Her sendes det opp. Jeg har også, vet ikke, der. Der går det både flasker og kanner. Den ene sender kanner bort der, sånn igjen blir omgjort til vann. Gjør de ikke det da? Jo, jeg mener på det. At den vannproduksjonen, den... Ja, nå er det liv i beltet her igjen. Men den... Jeg er usikker på om den vil dø ut, den mengden der. Men vi får se når systemet har gått gjennom x antall ganger. Og da man ser det. Men da får jeg eventuelt bygge mer eller gjøre om på det. Men etter hvert sånn jeg flytter alt ned, så får jeg jo så mange safer, eller sånn storage-bokser. Så jeg bestemte meg for å lage bilde for å vite hva som skal inn, er inni der, og skal være inni der. Polymeren, den er tom, så jeg klødde meg litt i hardt i øret for å finne ut hva den var til og var koblet til. For når du vet det, så kan jeg jo eventuelt fjerne den, sette en splitter der hvis det er mer ting jeg trenger polymer til. Men nå ser det jo faktisk ut som jeg må øke polymer produksjonen da. Eller rett og slett ikke sende. Vet du hva vi kunne gjort? Jeg kunne hatt en drone. Ja, det der kan jeg se litt på. Men jeg trenger polymer her. Men alt blir jo flydd opp dit. Derfra. Og det er jo ikke så voldsomt... effektiv produksjon her, eller? Det er 29 nå, og... Nå er det... 60-70... Nei, nå kjørte vel toget vel? Nei, det drar nå. Så da rekker jeg det. Men, folkens... videre blir i en ny episode. Så tusen hjertelig takk for at dere så på. Smell på en like. Bli abonnent. Det er veldig koselig å få flere abonnenter. Jeg vet at flere av dere bare ser på. Det går helt fint det også, men hadde vært ekstra koselig om dere ville bli abonnent. Men det er helt opp til dere. Men takk igjen for at dere ser på og er til stede. Vi spilles i neste episode. Nå er det jo ny måned og nye muligheter. Eller første episode i ny måned, det var i går. Men det gjør ikke noe at
det andre episode inn I ny måned. Jeg lurer litt på om jeg skal fullføre, nei, fullføre, sier jeg. Jeg må jo lage flere fabrikker. Men da, oi, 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 hva det som flyr rundt her nå? Det masse fugler og drit. Og monstrene har spånet tilbake. Ja, jeg har blitt angrepet av flere monstre også. Ja, det jo litt moro da, at de kommer tilbake. Så har jeg litt å fighte mot. Men nå skal jeg bort og se på hvordan jeg kan gjøre det med polymeren, som blir for mye. Det litt synd å brenne opp alt sammen, så det for mye. Det mye bedre at jeg heller frakter det eventuelt tilbake og får brukt det et eller annet sted som trenger det. Så, men det var alt for I dag, folkens. Tusen hjertelig takk. Nå snakker jeg meg bort her igjen. Det så koselig å være på og rekorde til dere. Så jeg glemmer bort tida og alt sammen hele tida, egentlig. Men tusen takk for at dere ser på. Ha en strålende fin dag. Vi spilles.